for tida. Men kanskje han har truffet 1500 meter-formen og inspirert av det Chad Hedrick og Shanley Davis gjorde i går. Og har en klar ledelse på Johan Røyler. Han får nå 50,5, kjører en runde på 26,3. Og det 9 tiendedeler raskere enn ledende Agnesi. Gjør veldig mye ut av svingene sine, Derek, når han er i form. Og går kattemyk gjennom opp langsida her. Ja, litt tregere ved inngangen til din svingen, men fortsatt så går dette ganske bra. Johan Røyler er kjørt av Lasse. Nå hadde Agnesi 19,3 og 1,18 blank og 27,4. Det 4 tiendedeler raskere enn Ådne Søndrås bane- og mesterskapsrekord. Ja, 1,47,01 handler det om. Jeg tror Ådne hadde en sterkere runde enn det para gjør. Det var jo Ådnes spesielt sterke side. Siste runde. Jeg tror ikke para kan klare 1,47 blank. 1,43, 44, 45, 46, 47, og det ble nesten, men ikke helt. 1,47, 38 på Derek Parra. Det det beste han har gjort denne sesongen. Han fortsatt å regne med på 1500 meter. Ja da, Derek en god 1500 meter løper, og jeg tror det noe av det bedre vi har sett av Derek i år. Han har jo brukt mer tid på å gjøre forretninger enn det han har. Kanskje burde. Bra for kontoen, men ikke fullt så bra for skøyteløpinga. Så han har ikke vært så god som det vi så i OL-sesongen. Para opp i teten da, på 1500 meter og i sammendraget etter tre løp. Foran Skåbrev og Røyler. Ja, 1500 meteren til Johan Røyler var nok litt skuffende. Men Para, han viste seg fram som spesialist. Spørsmålet da om noen av de som gjenstår kan slå Para og komme ned på tiden til banerekorden og kanskje ned på 1,46. Ser ikke bort ifra at det kan skje på denne 1500 meteren. Nå begynner vi å snakke om sammendrag også. Derek Para har 1,22 å ta inn på prinsen, så det betyr at prinsen da må gå på 1,48,60 for å holde Para foran seg. Eller bak seg, unnskyld. Og Boutier kan må ta inn 78-hundredeler på prinsen. Ja, det prinsen som har det beste utgangspunktet av disse to. Leverte en bra 5000 meter i går, prinsen. Og synes han også går bra nå på starten. Han jo litt treg i starten, men han har gode steiregenskaper. 24,5 på Boutier. Litt mer forsiktig åpning i forhold til Para, 4 tiendedeler svakere. Ja, så går han en bra yttersving, Boutier, og nærmer seg prinsen. Han legger han til noe stort nå, Casey Boutier, og vil fortsatt ha en klar ledelse på nederlenderen, som har litt trøbbel nå med Casey Boutier. 51,2 og 26,7. Det 2 tiendedeler raskere enn Agnesi, som andre mann. Ja, 1,48,86 fikk Agnesi til slutt. Han har vært lenge med Casey. Han har vunnet mange maratonløp og mange rulleskøyteløp, men aldri noe stort på langbane. Men nå kommer Tom Prinsen. Nesten helt på høyde. Dette kan bli veldig tøft på slutten for Casey Boutier. 1,19,4 og 28,1 på Boutier. Det da 1 tiendedel etter Agnesi, som har sluttet på 1,48,86. Men vi ser han har en egen evne til å ta seg sammen, Boutier. Nå måtte han gjøre det på vekslingssida, og gjorde det. Og vil vel ha en liten ledelse på Tom Prinsen ved utgangen av svingen. Og bør nå klare å dra dette i land. Og det gjør han. Klart sterkest på siste runden. 1,48,27 på Boutier. 1,48,73 på prinsen. Andre og tredje plass. Han klarte ikke prinsen jobben vis-à-vis Para, og er 1300 for sent ute til det. Så Para leder fortsatt sammenlagt. Men det vel gode muligheter for Tom Prinsen i forhold til Para på 10.000 meter. Der prinsen sterk. Men Casey leverte sterke saker her nå. Ja, Casey hadde vært syk enn det siste, så hvis vi tar med det i beregningen, så synes jeg det var en bra 1500 meter av Casey den gangen her. Da skal vi ha vinneren av
5000 meter I går og kanskje den aller største favoritten på 1500 meter, Yevgeni Lalenkov. Ja da, han ligger på sjette plass etter første dag. Han vant jo 500 meter I går og møter da vinneren av 5000 meter, Carl Verheyen. Og det var altså Carl Verheyen som Tore Rampton oppnavn her og juryen mente fikk pes I går. Og det førte ikke til noe når det gjelder Carl Verheyen, det skulle også bare mangle. Men det førte også til at Jochen Hautehage ble utestengt fra dagens konkurranse. Og vi ser at her Lalenkov skikkelig på gang og skaffer seg en solid ledelse på Verheyen. Dette må da bli dagens beste 300 meter. 23-4! Ja, da, det heller 7 tiendeler raskere enn Oddnes banerekord. Ja, en kanonåpning. Jeg har vedda med banemannen på at Lalenkov vinner dagens 1500 meter. Og det ser veldig bra ut så langt. Går nydelig på skøyter. Ja, han gjør det. Går en god innersving nå. Vi ser han maser ikke for mye. Han gjør nok slik Oddne pleide å gjøre. Han går rolig ut, men det var en pangstart han hadde. Men nå får han 49-8 og 26-3. Og det 1,1 foran Oddne anno 1999. Å, sånn da på fallet, men tok seg fort inn igjen. Han mistet nok litt av rytmen på det. Skal vi se hva slags utslag det får. Jeg tror ikke det betydde så veldig mye. Men nå synes jeg Carl Verheyen nærmer seg alt for fort. Jeg tror faktisk at Lalenkov fikk ødelagt mye av løpet sitt her. Han ser ikke så rytmisk fin ut nå. 1.18.3, 28.4. Ja, da tappte han et helt sekund til Oddne. Et tiendel foran banerekorden. Men det der koster på en 1500 meter, kommer ut av rytmen og du blir stiv på bein som allerede slitne, så klart det der tungt. Ja, nå skal vi se om ikke Carl Verheyen den som avgjør dette. Han kjemper nå I sin innersving, Lalenkov kommer ut nesten på høyde, men det Carl Verheyen som har mest å by på og slår Lalenkov på denne 1500 meteren og inn til andre plass med 1.47.42, 1.47.64 på Lalenkov, men heller ikke de klarte å gjøre noe med banerekorden og sistrunden til Oddne Søndrål den gangen. Ja, synd for Lalenkov med det feilsvær. Han gikk utrolig bra fram til det. Han gjorde det. Jeg tror det var det som ødela for Lalenkov. Jeg tror han hadde hatt meget gode muligheter til å slå para og muligens også gått inn under 1.47.01. Litt vanskelig å se hva som skjer der, men skjøta glipper unna. Men det klart at Carl Verheyen med 1.47.42 og med sine sterke takter på 10.000 meter, så melder han seg skikkelig på. De skal gå fort nå, både Tautert, Fabrice, Hedrick og Davis. Mark Tautert årets europamester I indre bane mot gårsdagens store positive overraskelse, Enrico Fabrice, som tok bronse på 5000. Og mellom disse så skiller det 7400 deler. Favør Tautert. Ja, det blir tøft på Fabrice, og vi ser litt ustø var Tautert, mistet ikke noe på det, og nesten på høyde, og forbi Fabrice. Dette blir en pangåpning av Mark Tautert, som også spesialist på denne distansen. Dette blir en knallåpning på 23.5. Det tiendelet dårligere åpning enn det Lalenkov hadde, som var dagens raskeste. Det utrolig viktig for Tautert her. Han ikke så god som det Carl Verheyen på 10.000, så han helt avhengig av å få en ordentlig bra 1500. Nå skal han ha sjanse til å vinne sammenlag. Ja, han faktisk avhengig av å slå banerekorden til Søndre. Han må ned på 1.46 og godt ned på 1.46-tallet. Og Fabrice, han ikke all verdens etter, men det vel blitt 20 meter. 49.6, 26.1 på Tautert. 1,3 foran banerekorden. Ja, det var en sterk runde. Jeg synes også han fikk den farta rimelig billig, så han kanskje branta litt mye I åpningen der. Ja, nå kjører også Fabrice veldig godt bort på vekslingssida, men det langt fram til Tautert. Men Fabrice, han nå går også en god 1500 meter. Synes vel litt, han slokner litt grann. Jeg tror han får trøbbel med 1.47.01, 1.17.1, 27.5. Samme hadde Oddne, fortsatt 1,3 foran. Ja, da bør han jo klare det, men han ikke så spenstig her nå.
Han virkelig stiv ved inngangen til sin yttersving, men ser ut til at han klarer å holde farten oppe. Klarer han å komme godt ned på 1.46, så har han store muligheter til å bli verdensmester. Han passerer 42, 44, 45, 46. Ja da! Ja da! 1.46,28. Ny banerekord. Opp I ledelsen med det. 1.47,80 på Fabrice, som hadde samme sluttrunde som Tauber. Ja, det var en utrolig sterk 1500 meter. Holdt samme, så bra teknisk heit mot mål der. Og nå skal jeg få gå bort på 10.000, skal jeg greie å hamle opp med Tauber. Ja, dette likte han godt. Dette var meget bra. 1,1 foran Parra, som gjorde også en meget sterk 1500 meter. Han var litt ut av det på den første langsiden Tautert. Og vi kunne se at han var veldig stiv når det var 200-300 meter igjen. Men han klarte altså å holde farten mestelig oppe og sette ny banerekord I vikingskip. Og ny mesterskapsrekord og ny personrekord. Chad Hedrick I indre bane leder da etter første dag. Knepent foran Shane Davis, landsmann. Ja, og det var overraskelsen I går. Både Davis, som vi ser her, og Chad Hedrick. Og hva de gode for på 1500 meter. Jeg vet I hvert fall, Davis sterk når han får det til. Hedrick har ikke vært helt der fremme I verdenscupen I år. Hatt 8. og 9. plasser. Davis har ikke deltatt I verdenscupen, men han har hurtighet, og han har steiregenskaper. Og det kan bli en bra tid på disse begge, hvor det Davis som åpner best av de to på 23-4. Bra åpning. Det tiendeler raskere enn Tautert. Ja, det stygt beilskjær I går, Davis. Det sånn at han ligger enda bedre om. Men han går bra på skjøyter her nå, synes jeg. Det hadde vært utrolig gøy hvis han hadde fått en kar fra Chicago, en fargekar fra Chicago på toppen av Sveisland I et overallmesterskap. Ja, så flott som han går. Han legger Hedrick bak seg, og dette blir sterkt. 49-3, 25-8! Oi, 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 kjemperunde. Han går utrolig bra. Tre tiendeler raskere enn Tautert. Ja, fortsetter du nå, Davis, så kommer du til å gå opp og ta ledelsen I sammendraget. Du må gjøre 1.47,12 for å gå forbi Tautert etter tre løp. Kan vel se antydninger til at dette koster. Hedrick kommer vel noe nærmere. Det en løper som har virkelig sisu. 1.16,7, 27,4 på Davis. Fire tiendeler raskere enn Tautert. Ja, kan han klare det? Tautert var en veldig bra siste runde. Ja, han ser sliten ut nå. Får ikke så mye ut av det. Men han har brukbar fart. Og Chad Hedrick nærmer seg ikke nevneverdig. Kommer ut av svingen på 1.39. Og det handler også om 1.46,28. Kom igjen! Ja, 1.46,02 på Davis. 1.46,02. Han vinner 1500 meter. 1.47,51 på Chad Hedrick. Ja, det var utrolig gøy. Oi, oi, oi. Det så ut som han var så stiv. Han klarte som Tautert å holde farten virkelig oppe. Ny pers på begge to for øvrig. Ja, da blir det store spørsmålet. Hva denne unge amerikaneren god for på 10.000 meter? Han har ikke gått mange av dem I fjor. Da ble han bare nummer 16 I sammendraget og fikk ikke gå tieren. Men med det han har vist her nå, både på de korte distansene og også på 5000 meter I går med 6.24 blank, så kan dette bli meget spennende I sammendrag til slutt. Og spørsmålet om de for aller første gang skal få en farget løper øverst på pallen helt til slutt her. Ja, det hadde vært utrolig gøy. Og det noe spesielt med amerikanere når de begynner å lukte gull. Når de ser det muligheten til å vinne, da bruker de å være fantastisk sterke. Ja, det var veldig bra løp av Shani Davis. 1.46,02.
Det da selvfølgelig ny banerekord og ny mesterskapsrekord. 99 hundredeler bedre enn Oddnes gamle. Mark Tauter tar sølvet. 1.46,28 og para tar bransjen på 1.47,38. Per Heien overrasker nærmest. Ja, Chad Hedrick gikk bedre enn han har gjort tidligere og han også. Dalenko var uheldig og fikk et stykke feilskjær og fikk sitt løp ødelag. Og vi må altså helt ned til femtendeplassen for å finne Eskil Ervik. 4 sekunder bak vinneren. Ja, det var en spennende 1500 meter. Og nå blir det virkelig spennende på mennenes 10.000 meter, Arve Fuglum. Ja, det kommer til minst. Dat wordt aangevoerd door Shaney Davis. Die een voorsprong heeft op Tuitert op de 10 kilometer van iets meer dan 7 seconden. Hedrick staat op 9 seconden. Fabrice op plaats 4 nu moet 22 seconden goed maken op Davis. Verheyen moet goed maken op Davis. 25 seconden. Het is allemaal mogelijk, maar de beste papieren zijn voor Shaney Davis op dit moment. 21 jaar uit Chicago, die de eerste schaatsende wereldkampioen zou kunnen worden met een donkere huidskleur.